Så det jeg gjør nå er å gå i game mode. Er det en? Nei. Ja. Altså, nå kan du til og med også se at jeg ikke jukser, for det er jo ikke noe gøy å vinne, da. Skal vi ta... Gul clay? Jo, ikke da, sånn der clay. Clay? Ja, sånn der, ikke bare vanlig liten clay, men sånn stor clay. Clayball, liksom? Nei. Claybox, claybox, ja. Ja, clayblock, ja. Clayblock? Ja. Du har det sikkert fra før, også. Nei, jeg har ikke det. Ja, men da bytter vi ut den til clayblock, sånn. Sånn, og så skal jeg bare se. Oi! Ja, men se der, jeg har fått clay. Seriøst. Flaks, altså. Jeg bytter det, altså. Gjør du? Ja, men det er ikke vanskelig å få tak i clayblock og sånt, da. Ikke sant, det er jo lett. For tok du gul? Hva lurer? Hæ? Nei, ikke noe. Men så... gull? Nei, hva slags clayblock tok du? Vanlig clayblock. Åja, uten farge? Ok. Ja, finnes det med farge også? Ja. Hvordan tar man farge og sånt da? Jeg aner ikke. For det funket ikke med meg når jeg prøvde å lage gul nå. Jeg fant bare gul blomst, så bare ja, gul. Mm. Nei, vi tar vanlig clayblock. Clay, vi. Er ikke det greit, da? Jo. Så bytter jeg over til game mode 0, sånn. Hva var det jeg skulle nå? Ikke noe vanskeligere enn clayblock? Nei, skal jeg ta noe annet? Det bare virker så lett. Så nå har jeg det allerede, liksom. Og det er sånn... Hvor er konkurransen? Hvor er konkurransen? Liksom. Jeg kan ta noe annet. Skal vi ta noe annet? Skal vi ta noe annet? Skal vi det? Ok, da. Yes. Jeg håper jeg ikke er den eneste som samler egg her, for jeg vil også ha par tilbake. Du vil det, eller? Jo. Å, så søt og forsvarsløs, den stakkars lille kyllingen. Nei, sensurer. Han var veldig kylling. Åh, wow. Han turte ikke så mye. Han var så kylling, ass. Det er mulig. Nei, det var så morsom at jeg... Da tar vi gul... Gul! Gul. Gul, hva da? Gul, hva da? Så bra! Nei, det er for å komme hit og se. Altså... By the way, kan du si koordinatene til hjem? X minus 222 Z 258. Ah! Det er en... Ok, hva sa du sett var? 258. Oi. Jeg fjernet feil. Ah, så er det. Ja, jeg fjernet den røde. Jeg må gå i game mode igjen. Det var jo feil. Der skal den stå. Og så skal... Red. Hæ? Hvordan fikk du tak i sånne teppegreier? Hvor er det? Bare søk på carpet. C-A-R-P-T. Ja. Just so you know. Just in case. Game on 0. Åh, forresten. Boom. Tuller nå. Jeg har kommet på en så lang reise, og vet du hva? Jeg har ingenting. Jeg mangler tre ting, jeg. Men det er veldig vanskelige ting også. Egentlig ikke da, men... Eller jo, jeg har
Jeg har faktisk en ting. Hva f*** i vannet? Altså, jeg fisket opp leather. Så er det? Ja, gikk, går det egentlig an? Tydeligvis. Hva søren? Boom! Og hva da? Booken Quill. Ja, den er ikke vanskelig. Vent da! Jeg har kanskje par i mine hender. Har du det, eller? Par! Kom, par! Ja, han lever! Nå lukker du de portene. Ja, for par skal vi ha. Ja. Par er så søt. Ja, han er kjempesøt. Skal vokse opp. Det var ordentlig ekte kylling. Haha, det er så mange monstre her! Jeg ser det. Kan vi legge oss? Please, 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 please. Nei, er du gæren? Nei, er du gæren? Dette er min eneste sjanse til å ta deg igjen. Søren. Vi trenger monstre. Nei! Sprenger creeper. Kalipere. Enderman. Kom igjen da. Hvor er du? Ja, det trenger jeg også. Ja, det trenger jeg. Man trenger det for å runde Minecraft. Boom! Nei, hva da? TNT. Altså, alle de tingene her er jo ikke vanskelig å... Jeg vet, det er bare jeg som ikke har materiale. Det nye er... Hvor er par, forresten? Nei! Det er par. Åh, der er han! Åh, det er par, ja. Ja. Nei, han kommer jo over her, jo. Nei! Jeg skrev at jeg kom opp i trynet mitt. Åh, gul ull. Ja, det er jo ikke vanskelig, da. Du må bare ha gul... Blomst og ull. Jeg har gul blomst, siden du sa gul, så da samler jeg to blomster. Just in case. To greier, vet du. Og så lagde jeg det feil, da. Hei, par! Så søt. Jeg gleder meg til den blir voksen. Da blir den stor og sterk. Og stygg. Skal du ha mat, par? Ja, seeds. Du må ta en til som heter rap. Nei, rap. Det blir jo det motsatte, så blir det rap. Og så får de en unge som heter AVP. Eller APV. Nei, noe sånt. Ok. Hei, boy! Kom! Kom! Åh, så nusselig. Bra, så nusselig. Du har en liten. Vær så god. Nei. Åh, jeg glemte å si BOOM! Nei, på hva da? Jeg er TNT. Åja. Åja. På det ene ting. Nei! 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 Igjen samme sted, det er tredje gang. Jeg vet. Nei! Nei! Åh! Bæsj! Wow! Shit, ass! Der ble jeg skvettig. Skvatt. Der skvattig, ass, var Creeper rett ved siden av meg.
Fantastisk, vet jeg. Ja. Det ikke enden den der, jo. Jeg glemte nesten å lukke døren. Hva skal du gjøre? Jeg skal lete til Enderman og rød blomst. Det var rød blomst. Ja, det er ikke så vanskelig. Det nei, men Enderman, det var noe annet. Men de røde blomstene, de heter Poppy. Faktisk. Ja. Jeg fant faktisk en saus da, men nå... Ja. Men jeg mistet ille. Åh! Fem endemenner her da, eller? Nei! Jo! Hvor er du? Utanfor her. Ah. Jeg kommer, altså. Jeg ser ikke noen. Bak. Bak hvor da? Stedet vårt, sånn at vi ser bak listehandel. Og jeg hører faktisk at du dreper deg, greit da. Jeg skal tro på det. Oi, jeg får meldinger på Facebook, beklager. Der jeg kommer fra. Der er det bare 4-5 stykker. Åh, jeg ser det! Nei, så begynner det å regne, da forsvinner de. Akkurat når jeg kom. Nei, jeg ser litt TP. Jeg kan ta et tur med Bento. Nei, jeg gjorde det. Nei, jeg skrev feil av tidligvis. Ja, men jeg gjorde det. Nei, jeg gjorde det. Nei! Åh! Kiko. Droppa du nå? Nei, takk for det. Boom! Nå mangler jeg én ting, og det er fisk. Nei! Jo. Åh, det er lykkedagen min i dag, ass. Det er første gang du har slått meg handelista, er det ikke det da? Listehandel, ja. Listehandel, ja? Ja, det er første gang. Ah, grattis! Jeg har jo ikke vinnet enda, da. Jeg må jo få riktig fisk, som jeg gjorde! Ja, men fant du Jungle Wood? Åh, jeg fant det. Vi har ikke Jungle Wood lenger. Nei, og så til og med jeg har den der greia, siden jeg husker ikke at jeg var langt borte. Ja. Hva faen er? Nei! Du har vunnet! Nei, det var en annen fisk, det. Ah. Det der salmon. Åh, nå ble jeg... Men, sjekk her, ja. Jeg tør jeg ikke. Bare kom. Nei. Bare kom. Jeg vil ikke. Bare kom, du. Nei, jeg skal ha tre sauer først. Ja, ja, uansett, jeg har vunnet. Du sa ikke boom. Kom hit og se da. Å herregud, jeg skal ta den ned igjen, og så si boom. Boom! Sånn. Jeg har vunnet, jeg har vunnet. Shalabais. Oh, wow. Så sur liksom. Ja, så sur da. Ja. Men, jo, takk skal du ha, og uansett, legg gjerne igjen en like hvis du likte videoen, og kommenter gjerne hva du synes, og andre ting vi skal spille neste gang. Ja. Ja. Så, subscribe, og jeg legger linken til Vilde ned i beskrivelsen, og ja, der drepte du meg. Oi! Åh, opps, var det deg? Nei, så sur da. Jeg tullet, jeg måtte bare avslutte med det. Ja, greit. Ja, ja men ja. Det var listehandlet for i dag, og vi fikk faktisk par tilbake, så ja. Ja, det gjorde vi. Ja. Hvor nå er en han her da? Oi, jeg fant deg der veis da. Det stygge treet. Det er en gris oppe der. Ja. Camper. Ja. Ja. Shalabais. Yo!